Dette er Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Oh, yeah! Woo! Yeah! Wow! Oi, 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 for en låt! Super tirsdag! Super tirsdag! I radioresepsjonen på NRK P3. Howl var det med 1975! Howl! Oi, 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 for en fantastisk sending dette skal bli. Den inneholder så å si alt man trenger for å få en lettbeint formiddag. Og jeg håper du kan være sammen med oss nå fra nå til klokka blir 12. Hei, Bjørte! Hei, Steina! Hei til deg! Ser så smashing ut i dag! Tusen takk for det. Nydusjet og litt grann gelé i håret. Litt mos. Nei, det er gelé faktisk. Eller gelé, vel. Ja, ja. Det er ord mot ord. Ja. Du har også tatt på deg den Idol-designer-skjorta di i dag, som er litt rufsete, men samtidig glatt. Det er meningen at den skal rufsete. Ja, det, det er den skrukkeskjorta di. Det er skrukkeskjorta di. Den er stilig, den har lappe på skuldrene og ser litt ekstra ut. Ja, men i utgangspunktet så skulle den vel være en glatt og fin skjorte, men den har bare ligget i en krøll inn i skapet. Woo! Ja, men han blir veldig fort krøllet, den her. Ja, da hengte han opp våt, og så trodde jeg kanskje da skulle jeg slippe å stryke. Uten sentrifugering først? Nei, kanskje ble litt sentrifugert. Nei, for da blir den skrukket uansett. Det handler om at den må ligge i bløt, og ta den rett ut våt, og henge den opp litt våt også. Her er vi allerede i gang med tips og triks, som er tema for sendingen i dag. Altså, henge opp en våt skjorte uten å sentrifugere den, så skal den bli mer eller mindre glatt. Den blir ikke strykeglatt, men den blir ganske glatt. Altså, den blir glatt nok. Glatt nok, ja. Glatt nok, som er et av slagordene til resepsjonen. Eller også glatt nok. Det er lov å si glatt nok. Glatta er lov å si det. Latte? Glatta. Glatte er også lov å si, okay. Forløpig. Tore Sagen, også fantastisk utseende på deg i dag. Tusen hjertelig takk for det. Du er litt groggy, du har pådratt deg en allergi, er det jeg sånn? Jeg mener selv at jeg har dratt på meg en eller annen form for allergi som da kommer om våren når det blomstrer. Tror du det er burot, eller? Jeg gjetter på at det er gress, ja, men jeg aner ikke, jeg kan ingenting om allergi, det er helt nytt for meg. Mm. Dette er noe som har skjedd nå på mine gamle dager, ja. Så det, og det er veldig uvanlig, så vidt jeg har forstått. Hva slags medikamenter har du tatt? Jeg har prøvd noe som heter Syrtec, som jeg regner med at de fleste allergikere kjenner. Mm. Jeg synes ikke det virker veldig bra, så jeg tror kanskje at jeg er forkjølet i tillegg til det. Ja, ok. Ja, Syrtec, men, apropos tips og triks, det er jo flere som har prøvd Syrtec. Hvis du skal på byen, ja, så pleier det å hjelpe en smule dagen derpå. Men jeg klarer jo etter donten, er det ikke sånn? Etter også, ja, ok. Da både før og etter donten. Jeg klarer ikke å forutse sånne ting. Jeg klarer ikke å vite at jeg skal, skal jeg virkelig bli så, drikke så mye at jeg må ta Syrtec. Du er veldig spontan når det gjelder alkohol. Altså, livet mitt er en eneste stor spontan hendelse. Nei, jo, det er det. Nei, jeg forstår det. Det er godt. Tusen takk. Tore har trimmet skjegg også. Jeg skal bare si, hvis dere har tips og triks, så send det til oss 1987. Kodeord er resepsjon, eller bruk e-postadressen vår, rrkrøllalfa.nrk.no. Jeg lurte bare på, siden Tore hadde trimmet skjegg, at det kunne tenkes at det er sånn små skjegghår som har flytt opp i nesa og skapt en allergien. At jeg er allergisk mot mitt eget skjeggavfall? Kanskje. Ja, nå er det faktisk sånn at for den observante lytter, den mega-observante lytter, så er det flere dager siden jeg synes det er skjegget mitt. Da er du mega-observant, hvis du har fått med deg hvor mange dager siden det er Tore du fikser skjegget sitt. Men Steinar, du ser smashing ut i dag du også. Tusen hjertelig takk. Takk for det. Du har en fin sort kortærmet skjorte, og så har du vel en Dovre inn forbi der. Nei, det er ikke Dovre faktisk. Det er nok noe jeg kjøpte på Tyskland, er det? Kjøpte Tyskland, Berlin. Riktig. Det stemmer du snakket om tidligere. De har gode singleter der også. De har det. Var du nede også på Poplin da? Jenta? Var du nede også på Poplin da? Ja, men du var i Berlin. Nå må vi lære vår Anne B. Ragde her. Dette er ikke riktig. Okay. Poplene er, de er i Trondheim. Ja. Oi, ok, ja, nettopp. Så, sånn er det. Fint. Velkommen skal du være, kjære lytter. Vi skal høre Monster Magnet og Power Trip. Rock and roll! Rock and roll! Det er ikke lov. Det er ikke lov. Det var lov å si alt til. Okay, det er lov, ja. Dette er P3. Monster Magnet, Power Trip heter den her. Fantastisk låt. Ja, det er utrolig. Ja. Skikkelig rocka, sånn som Peter har blitt, liksom, med rocka. Ja, det går rykter om at de også skal spille konsert her i Oslo om ikke så lenge, i hvert fall følge Bjørte, for han har vært på MySpace-siden deres og sjekket. Er du på MySpace-sider, Bjørte? Går du på, surfer du på MySpace? Nei, jeg bare fikk tips om at det sto noe der om at de skulle holde konsert i Oslo. Du må ikke stole på MySpace, du skjønner det, du vet det. Og skal jeg ikke stole på det? Nei, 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 nei. Okay, ja, bare, da, de legger ut ting selv. De sier, vi skal ha konsert i Oslo. Lite vi skal spille i Oslo. De er fulle av narkotika, de gutta der. De er det, proppfulle. Jeg aner ikke hva de skriver. Ja, da vet du ikke når de skal spille da, likevel. Da. Nei.
Men kanskje ifølge da dophuene i Monster Magnet så skal de spille i Oslo snart. Ja. Ja. Sjekk ut dette her litt nærmere på din lokale billettservicestasjon. Gutter. Hei. Hallo. skjedde noe nevneverdig i løpet av de siste 24? Ja, så absolutt. Jeg kan fortelle at den mobiltelefonen som jeg mistet i oppvaskvannet her for noen uker tilbake, eller vel en uke siden, den fungerer igjen. Nei, det er ikke sant! Det er helt utrolig. Vi hadde altså en episode her hvor vi skylte den kaldt vann. Ja. Mange av lytterne reagerte med vantro og sa nei, den må dyppes eller renses med rødsprit. Eventuelt er den ødelagt for alltid. Mm. Men altså, bare la den ligge litt, som er mitt heteste tips når man skal reparere elektriske artikler. Så virker det igjen etter hvert. Ja, etter at du har skylt den i rent vann, ja. Ja, men da lå den også da, i hvert fall 4-5 dager før den fungerte igjen. Ja, men nå fungerer den som aldri før. Ja, og i går så var jeg føre var. Jeg tok sikte på å lage en skikkelig backup-plan, så jeg overførte all informasjonen over på datamaskinen, så nå har jeg alle kontakter og tidligere MMS-bilder lagret der for sikkerhets skyld. Du burde jobbe i en stor IT-bedrift, du. Jeg kunne ha jobbet i IT-bedrift, og da jeg var yngre så drømte jeg faktisk om å gå på DPH, den polytekniske høyskolen, for da var det så stor etterspørsel etter IT-folk. Dette var jo rett før denne boblen sprakk, så vidt jeg kan huske. IT-boblen, da. IT-boblen. Og da anbefalte alle, i hvert fall foreldrene mine, at jeg skulle satse på data, for jeg hadde grunnleggende god datakunnskap. Du var en av de første jeg kjenner som lagde egen nettside. Ja. Ligger den ute fortsatt? Er det mulig å finne den, tror du? Ja, hvis man er veldig flink på søking på internett, så finner man altså min internettside som jeg lagde. Og den lagde jeg manuelt, altså. Det var ikke sånn internettprogram på den tiden. Da gikk jeg inn og programmerte, og den er altså to ITAs hjemmeside, Nordstrand videregående skole for lenge siden. Ja. Jeg husker blant annet, Bjørte, så jeg kan fortelle det du som ikke har sett den, og til dere lyttere, at det var blant annet en gepard som løp inn i en så liten plass. Det var en såkalt animert gif, som vi kalte det på den tiden. Animert gif, som, altså en gepard som så som en løp, da. Ja. Og bare løp og løp og løp, og tok ikke slutt. Jeg vil bare forsvare litt før folk begynner å gå inn på den siden av seg selv, så var jeg også svært selvironisk over min urene hud på den tiden. Og hadde du så uren hud? Ja, men jeg hadde veldig mye. Jeg hadde ikke så veldig uren hud, men jeg hadde veldig mye selvironi på det. Akkurat. Jeg husker, jeg gikk jo gjennom puberteten uten en kvise i fjesen. Ja, for en velsignelse. Ja, mens Tore fikk da alle kvisene. Jeg samlet det opp i mitt ansikt. Ja. I ansiktet. Ja, du samlet det opp der. Du hadde ikke ellers på kroppen, på ryggen litt eller noe sånt. Litt på ryggen. Ja, litt på ryggen får han alltid i senepuberteten. Ja, dette er gamle dager, men husk da, altså, til dere som er unge og i puberteten nå, har mye kviser i fjeset, som jeg vet, mange lyttere som har kviser i fjeset, så det går over. Altså, det er en selvmordsgrunn i seg selv, det å ha mange kviser i fjeset, men bare slapp av litt grann. Ungdomsskolen er ikke så viktig. Nei. Jeg bare sier at det er interessant med den mobiltelefonen din. Den har altså rett og slett ligget i koma og våknet opp igjen etter 4-5 dager. Men var det ingen skader på hjernen eller noe sånt? På hjernen i telefonen, tenkte jeg da på. Tenk på hjernen i telefonen. Ja. Du snakker i bilder på den måten. Jeg snakker bilder på den måten. Nei, altså, alt som du har lagret der, ligger der fremdeles? Bilder ja, da, alt er der. Alt som er lagret ligger der, men den har noe startvansker. Når jeg trykker på på-knappen, så er den noe haltende, men så kommer den seg etter hvert. Det virker som du, Bjørte, ripper opp i den historien, og på en måte prøver å få den historien her til å bli enda lenger, sånn at du skal slippe å fortelle hva du gjorde i løpet av siste fire. Ja, for det jeg gjorde i går er litt pinlig. Men du forteller likevel? Jeg forteller likevel, ja. Okay. Ja. Eller vil du fortelle det? Jeg aner ikke hva du gjorde i går. Nei, ok. Det som skjedde i går var at jeg hadde såpass lite å gjøre på at jeg ble sittende foran boksen, TV-en. Idiotboksen, tenker du på? Med Lars Hansen i venstre hånda, eller? Ja, rett og slett. Ja. Og seppet litt grann, og da kom jeg i skade for... Eller klarte ikke å holde meg. Jeg ble sittende og se på ungkaren. Vet du hva? Er det noen som kan skyte... Nå slapper jeg litt med den samme. Jeg bare tenker at det er noen som bør ta sitt eget liv. Ja. Så er det alle som har hatt noe med ungkaren-produksjonen å gjøre. Alle som har hatt noe med Grand Prix Kameramenn, synes jeg er rart. Hva da? Produksjonsassistenter og kameramenn, at de også, de er jo ikke så involvert. Nei, men i hvert fall produksjonsledere. Fra prodasser opp, da. Fra og med prodasser? Ja. De fremstår veldig destruktive nå til å være en superstar. Ja, men bare selvmord, ta sitt eget liv. Men som en trøst, så gikk det faktisk en fantastisk Kiss-dokumentar på svensk TV i går kveld, som jeg også fikk med meg innimellom ungkaren og... En halvtime etter at ungkaren var slutt. Ja. Og så gikk jeg og la meg. Men, det var en spennende dokumentar, for det handlet masse om Kiss sine fans, og, som samlet på Kiss
hva heter det, effekter og så videre. De var jo klin kokos de aller fleste. Men så viste det seg jo at de KISS-medlemmene og fysom, de hadde noen virkelig sånne kjipe episoder der de liksom stakk av med ting som folk hadde samlet på. Ja, det var masse syke historier. Stakk av med ting som folk hadde samlet på. Ja, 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 men det var sånn... Av frimerker da, eller... Nei, mynt, sånne KISS-effekter og sånn. Du er så... av med... Jeg skjønner, greien var... Hvis du konsentrerer deg om én ting... Ja, altså, du er så populærkulturert allsidig, ja, fra ungkart til KISS. Jeg så på... Ja, det er liksom sånn du prøver å dekke alles behov. Ja, men greiene var det at med KISS-effektene var det at det var flere av KISS-effektene var liksom forsvunnet på en eller annen gang på 70-tallet. Nei. Også, hvem sin fikk KISS-effekter? KISS sine egne ting, klær og... Åh, ja, kostymen deres var det borte! Ja, ja, ja! Og så, var det noe som hadde fått tak i disse. Og så fikk KISS da rede på dette her, og så kom de stormene med alle sine stormtropper og skulle ha sine ting tilbake igjen. Men hva gikk de med i mellomtiden da? De gikk nakne. Men... Nei, det var en uinteressant historie. Jeg er ferdig. Ja, men det var veldig bra. Nei, det var kjempebra. Det var kjempespennende å høre. Åh, KISS-effektene. Hvilke effekter? Åh, de klærne var borte. Akkurat falt tilbake. Ja, de falt tilbake igjen etter den stunden. Ikke andre klær. Men hva som har tatt det, sa du? Fikk jeg ikke med det? Nei, jeg fikk ikke navnet på dem. Jeg synes du navngitt det her i dag. Ja. Men kanskje det var det de sa under ungkaren? Som de overlappet hverandre, de to programene. Jeg ser på litt frem og tilbake igjen. Steinar, hva gjorde du i går? Jeg så Indiana Jones, nye Indiana Jones-filmen i går. Du hadde sagt du ikke skulle se den, du. Ja, du liker jo ikke sånn type film. Nei, jeg fikk gratis billetter. Hvem da? Av en venn. Vi var sammen og så den filmen. Og det var helt greit. Ternekast 4. Ja, kjedelig ternekast. Ja, kommer nok ikke til å se den igjen. Ikke supert, ikke salgssuksess og ikke kultklassisk. Skal jeg gi bort, ta en liten spoiler? Ja, gjør det da. Nei, ikke gjør det. Ja, til dere som ikke vil vite spoileren. De som ikke vil vite spoileren må skru av nå. Og skru på en 10 sekunder. Dør han? Si noe. Han dør. Er det sant? Nei, det er sant. Han blir drept på slutten. Nei, det er ikke sant. Men han, sønnen, det er sønnen som er han unge gutten. Sønnen tar over. Det er sønnen som er den unge gutten. Ja. Nei, han dør ikke. Han dør, jo. Eller? Er du rev, eller hva er dette for noe? Jeg vet ikke. Nå får folk... Nei, han dør ikke. Eller? Nei, jeg vil ikke si noe mer. Jeg dør han. Nå ble det enda mer spennende, synes jeg. Han dør. Ja. Nei, han dør. Nei, jeg gjør ikke det. Eller? Du vet jo. Jeg vet det, men nå, ja, nei. Vi går fra Jøn til Black Kids. Dette her er I'm Not Gonna Tell... Det kunne hett I'm Not Gonna, og så kunne det vært Teach Your Boyfriend How to Dance With You i parentes. Ja, I'm Not Gonna Teach Your Boyfriend How to Dance With You heter det. Men han dør. Eller? Han dør ikke. Det er vel rart å si han dør. Ja, dør. Men hvis sønnen tar over, så går det an. Ja, det går an. Men er det sønnen? Jeg vet ikke. Kanskje. Folk må se den selv. Dette er 3 Duffy med låta Murphy i radioresepsjonen på NRK og P3. Jeg mente Duffy og Mercy. Ja, det var Jøn med navn Jøn, og rettest, artist, og det beklager jeg. Ja, det er stygt gjort. Det er veldig stygt. Vi må jo bare følge opp dette her. Vi sitter og ser på hjemmesiden til Tore Sagen, som han lagde da du var... 97-98, må vel ha vært 17 år eller lignende. Ja. Velkommen til Tore Sagens hjemmeside. Og det er et veldig... Jeg synes ikke du ser så mye akne på det bildet, eller? Nei, men jeg har hvitet det ut litt. For det har du muligheten til når du har greier på data. Så kan du gjøre deg selv ganske pen. Ja, du kan det, ja. Og jeg er ganske pen på det bildet, faktisk. Ja, ja, men altså, det er ikke noe formende i fjeset ditt, utseendet ditt generelt. Det er ikke noe å si på er, du er kjempepen, du. Ja. Så hvis du først får fjerne kvisene, så er det helt strålende. Det gjelder de fleste. Altså, når du har mye kviser, så blir de veldig stygge, men de aller fleste er jo pene hvis ikke de er skikkelig tjukke da. Jo, det er sant. Hvis du som hører på ikke finner frem til denne hjemmesiden, så kan du sende oss en e-post. Det virker som de fleste klarer det ganske bra. Du kan sende oss en e-post rrkrøllalfa.nrk.no, så skal vi sende deg linken til Tore Sagens hjemmeside fra 1997. Får du med sigaretttesten og ordet ikke er lov å si i radioresepsjonen da? Nei, da får du bare den linken. Ok, så du må skrive det i evnefeltet, hva du ønsker. Du kan skrive Tore Sagens hjemmeside, eventuelt samt sigaretttest. Så du kan få det i samme åndedrag? Det kan du få, det kan du få. Ja, det går bra. Ja, da, det går kjempebra. Ja. Det der med at jeg snakket om Indiana Jones-filmen, om han dør eller ikke, det var veldig dårlig gjort da, må jeg begynne med det. Det var en litt sånn dårlig start i dag, det var det, på slutten av Peter, man var bare sånn drap og selvmord og dritt, og så skal vi røpe Indiana Jones-filmen. Indiana Jones, som han heter. Ja. ja, nei, jeg beklager det, men la oss si det sånn da. Dør han, spør jeg? Vet ikke. Eller jeg vet det, men jeg vil ikke si noe om det, for det er dårlig gjort. Så du dør han? Jeg vet det. Det betyr, ja, han dør. Nei, jeg vet om hva som skjer på slutten av filmen. Og så sa han, nei, han dør ikke. Jeg vet hva som skjer.
Ok, men det er ikke så rart, for du har jo sett filmen. Er det en feel-good-film? Han dør ikke da. Eller er det det? Jeg bare, nei, jeg vil ikke si. Er det en feel-good-film? Er det sønnen? Er han sønnen? Nei. Sønnen til hvem? Til Henry Jones, som han heter. Ah, Henry Oliver Jones, tror jeg han heter. Nei. Men er det en feel-good-film? Ja, men det er jo alle de Indiana Jones-filmene. Det er jo trist og dramatiske. Du synes det er trist og dramatiske? Ja. Ja, ja. Har du sett Hotel Rwanda? Ja, det har jeg sett. Ja. Synes, du synes det er tristere enn Hotel Rwanda, eller? Ja, på sett og vis. Jeg synes ikke Hotel Rwanda var så innmari trist. Jeg synes det var mer spennende og interessant. Ja, ja. Og gøy all. Ja, egentlig. Mm, faktisk. Ja, vi skal snart få møte Subaporn, Tore. Ja, det stemmer. Denne thailandske kvinnen som driver et nytt thai-matbutikk-konsept her i Oslo, om jeg ikke tar helt feil, som går på dette at man må avbestille mat i stedet for å bestille det. Altså, man har allerede en bestilling, og det må man ringe hver dag og si at man ikke skal ha. Men, altså, det er jo egentlig ganske lurt, for da slipper man å tenke på det. Man får jo bare maten tilsendt stadigvæk. Det er veldig lurt, men det er mange kunder som irriterer seg over det, for hvis de glemmer å bestille, så hender det at man får en dobbelt middag, og det kan være ganske irriterende, for det koster penger. Ja, det koster penger. Hvor mye koster det? Det koster mellom 100 og 300 kroner, tror jeg. Ok. Som vanlig bestillingsmat koster. Ja, det er veldig, det er jo, det koster nesten all mat. Hvis du ikke sier mellom 50 og 500, så er du helt sikker. Jeg tror jeg gjør det. Ja. Mellom 20 og 1000 kroner koster det. Ja, det var, synes jeg var å lage humor ut av det, men mellom 50 og 500 er greit. Ja, ok. Møt Subaporn etter Hestpoiken med låta Shane McGowan. Dette er Radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Radioresepsjonen, det er Steinar. Hei, Steinar, det er Subaporn som ligger. Jeg ligger fra Thailandland, Norges beste thai-restaurant og takeaway. Hei, Subaporn. Du husker jeg driver thai-restaurant etter bokklubb-metode? Ja, jeg husker det, Subaporn. Så vil du avbestille to vårlulle, to satai-kylling og tre imbakskampi søtt chili-saus. Ja, for jeg tror jeg skal spise kantinedag, ja. Eller byssa, som vi kaller det her, da. Hvis du vet hva byssa er, da. Jeg vet hva byssa er. Jeg var kokket på en stor skudd utenfor Koh Samui på begynnelsen av 80-tallet. Jeg lagde en vårlulle og suger mannskap hver dag. En suger jeg opp 200 baht. En vårlulle, 250 baht. Det må ha vært en grusom tid for deg, Superporn. Overhovedet ikke større. I Thailand å suge er det samme som å hilse med eller mindre. Akkurat som i Frankrike man kysser kinn eller Norge man tar hverandre i hånda. Mm. Så det å suge noen i Thailand er det samme som å håndhilse i Norge? Ja. Men man tar jo ikke betalt når man håndhilser på noen i Norge. Ikke? Nei, det er veldig uvanlig i så fall. Annen kultur, Steinar. Yes. Vil du gifte deg med meg, Steinar? Nei, dessverre. Jeg vil nok ikke det i dag, eller Subaporn. Hvorfor ikke? Du vet jeg blir god kone for deg. Lage vålule, gi thai-massasje, suge, vaske, lytte, ikke blande meg inn i din business. Jeg blir slags silent partner for deg. Ja, det er vel ikke helt sånn type forhold jeg har sett for meg, da. Er du feminist? Det er det mannfolk må ta respekt tilbake, vise at kvinner bare er et verktøy for å ta vare på familie og le, produsere eller suge og lære vålule. Ja, nå synes jeg du er veldig reaksjonær, Subaporn. Du fornærmer meg, moderne mann. Jeg øker din Thailand-landbestilling. Så nå må du avbestille to vålule, to satai-kylling, tre innbakskampi, søt chili-saus og to klebekake. Ja, greit, Subaporn. Du får bare holde på med dine ting. Og så skriver jeg på Facebook at jeg suger deg i Flognerparken for 200 kroner. Nei, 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 Subaporn, nei, ikke... Du hører på radioresepsjonen på P3. Det var kokken Thor i radioresepsjonen på NRK P3, og gruppa var, hvem kan ha vært? Jo, det var det lille oss. Det er supertirsdag! Supertirsdag! Supertirsdag. Supertirsdag. Og det er tid for tips og triks. Nei, er det sant? Er det mulig? Ja, det gjør jo hverdagen mye enklere. Ja. Hele greia, liksom. Oh, ja. Hva skal jeg begynne å gjøre? Na, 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 na. Na, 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 na. Det er bra tips, altså. Na, na, na. Tips og triks. Og dette her er altså Radio Norges mest fornuftige spalte gjennom tiden, tror jeg. Og jeg har aldri lært så mye som i disse tirsdagene hvor vi har tips- og triks-spalten. Har dere det? Nei, vet du hva? Jeg må bare si at jeg var veldig skeptisk til spalten i utgangspunktet. Mm. Jeg synes det ble for enkelt. Men det har vist seg at det er så mye lurt som man ikke vet, som man trenger å vite for å klare seg denne verden, at jeg nå elsker spalten. Bjørte, hva slags forhold har du til? Jeg elsker spalten, jeg også. Jeg har lært det massevis på
tirsdagene. Elsker du spalten, Stine? Jeg elsker spalten, Tore. Det gjør jeg. La oss begynne med det første tipset her. Det er fra Esteban. Hei, Esteban. En spansk lytter, unnskyld. Han skriver: har man lyst på et sunnere alternativ til yoghurt, bruk kesam av den magre typen. Bland med litt fun light bringebær, og man får en god og sunn yoghurt full av proteiner. Altså hilsen Esteban. Kesam er jo noe vi har anbefalt i Radioresepsjonen siden vi startet opp i begynnelsen av 2006, ja. Så det er ikke nytt for oss. Men akkurat denne blandingen, denne komboen, det var jo veldig spennende da. Ja, men det er altså kesam, det er, altså det kan være så sunt og likevel så fantastisk godt. Det er så forunderlig. Ja, det er forunderlig, ja. Bjørte, elsker du kesam? Jeg må si at jeg har aldri smakt kesam. Nei. Hvordan kan du da fronte kesam sånn som vi har gjort da? Jeg bare støtter meg til dere. Jeg tenker, de to gutta der, de vet hva de snakker om. De har enorm erfaring på dette området, så jeg bare lener meg på deres. Du stoler på vår kesam-erfaring? Ja, rett og slett. Ja. Og nå, jeg har et tips som kommer her ifra en som heter... Bare si takk til Esteban. Takk, Esteban. Jeg kommer et tips her ifra Bondeleif, som har et tips her som jeg har benyttet meg av flere ganger, og jeg kan gå god for det 130%. Ja, hvis du skal lage gryte, for eksempel stroganoff. Ja, riktig. I mitt tilfelle så har jeg jo lagt lappestek av elg flere ganger. Og du skal skjære opp kjøtt til disse middagsrettene her. Ta også skjær kjøttet når det er bare sånn halvveis tint. Akkurat. Ja, la det ligge bare en time og to. Kanskje det må ligge litt lenger. Og så skjærer du det opp. Og da er det tre timer kanskje, ja. Faktisk, når det har ligget sånn dypfrosset. Så er det så lett å skjære opp kjøttet. Ja. Lappestek til helt nye lyttere og unge lyttere. Hva er lappestek? Lappestek, da tar du elgkjøtt, og så skjærer du det bare i små terninger, freser opp i en gryte, eller bare steker i en stor jerngryte, og så har du masse smør oppi. Det heter lappestek med kylling også, for eksempel. Kan man lage lappestek av andre kjøtt? Sikkert, jeg har ikke peiling. La oss prøve. Jeg kan ta et annet tips her, som kommer fra Karina. Hun er Karina! Jan Eggum. Jan Eggum-referanser, beklager. Riktig. Det er spennende å se. Jan Eggum-referanser, altså. Takk. Karina. Hun er 25 år, perfekt alder, født i solskinn. Bor du i... Hvis jeg fikk være sola... Nei, var Randi Hansen. Ja, men solskinn. Ja, det er ikke det samme. Ja. Bor du i kjellerleilighet, er du kanskje plaget med insekter som kommer inn vinduene. Det er ikke så mange som bor i kjellerleilighet. Skal man egentlig ikke bo i kjelleren? Nei, men hvis du har montert et vindu, så kan du få det som en godkjent oppholdsrom. Ja. Og soverom da. Ja. Dryss hvitløkspulver i vinduskarmen, og de holder seg unna. Ja. Det er jo det, altså man må jo velge estetikk framfor, eller man må velge dette framfor estetikk da, for hvis man har masse hvitløkspulver i vindueskarmen, altså hjemme hos meg så ville det føltes møkkete. Ja, men jeg tror man kan ha en ganske cheek leilighet selv om man har hvitløkspulver i vindueskarmen. Ja vel. Ja, ja vel. Det synes jo ikke så mye, mener jeg da. Ja. Men vår oppfordring er ikke bo i kjellerleilighet. Det er dritt hvis du har dritt med hvitløkspulver på vindueskarmene hvis du har gått for sorte vindueskarmer. Da. Det ser ikke så bra. Da, såpass må du tenke deg om, hvis du tross alt skal bo i en forferdelig kjellerleilighet, så må du ikke male vindueskarmene svarte. For da blir det bare enda tristere enn allerede der. Sorte vindueskarmer, det er stilig da. Ja, Bjørte, du har det hjemme hos deg, har du ikke det? Ja. Alle vindueskarmene dine er svarte. Ja. Skal vi gå for sorte vindueskarmer i år? Jeg tror det. For du maler jo årlig også. Ja. Riktig. Jeg har lyst til å ta et tips her fra, som jeg egentlig har visst om lenge, og det er fra Morten fra Evje. Hei, Morten. Og han, det handler om urin, og fantastiske bruksområder urin faktisk har. Dette blir gøy. Hvis du brenner deg på brennesle, jeg legger til her, brennmanet, så kan du få noen til å tisse på området du brant deg på, eller du kan gjøre det selv. Det står ikke her at det skal ha noen lindrende effekter eller noe sånt, men det skal det da. Ja, okay. Her står det. Det er ikke sånn at det er pålagt ved lov at man skal tisse på seg selv i det man har brennet på brennesle. Nei, for han skriver ikke grunn til at man skal tisse. Det står bare, hvis du brenner deg på brennesle, så kan du bare få noen til å tisse på området du brant deg på, eller du kan gjøre det selv. Hilsen Morten fra Vinje. Ja, rart. Det er jo for at det skal linde, smertelinde. Ja, jeg skjønner. Men det, jeg husker at for en tid tilbake igjen, Steiner, så mente jo du at det hjelper for det aller, aller meste, uansett hvordan du skader deg. Ja, kreft, AIDS, amputasjon. Forkjølelse, og så videre. Tiss på det. Kan du tisse på et avrevet lem, og det vil koagulere umiddelbart? Jeg tror det. Det kan ikke skade. Nei, det kan ikke skade. Det viktigste med førstehjelp, vet du, Tore, det er at man gjør noe. Riktig. Mm. Ikke hva man gjør, men at man gjør noe. Handling framfor apati, hva? Jo, helt riktig det, Tore. Sånn at hvis du kjører forbi en bilulykke og ikke har sånn førstehjelpspakke i bakruta, så bare... Da har du en diger førstehjelpspakke i buken, altså under magesekken og over kjønnsorganet. Mm. Der har du kanskje den viktigste førstehjelpskriden du trenger. Mm. Og du kan også drikke tiss, ikke sant? Det stemmer. Ja, det er ikke noe problem. Drikk tiss.
Ja, da må man være veldig full tørst og dehydrert da. Ja. Jeg kan ta et annet tips her som er ganske langt. Jeg har ikke klart å fatte det ned, altså korte det ned. Nei. Men det er et meget bra triks som Eddie har kommet på selv. Hei, Eddie! Eddie Sævland heter han. Hei, Eddie Sævland. Han har et meget bra triks som han har kommet på selv, og det handler om at når du skal ha kurver i dagligvareforretningen, ja, så er det ofte sånn at du må ha denne poletten eller en 10-kroning. Men han har funnet ut at flere nøkler passer også inn her, blant annet den vanlige husnøkkelen Triowing. Kan du skli inn baklengs inn, og den fungerer som en mynt. Hvilken Triowing-modell er det? Fordi jeg har den veldig tradisjonelle Triowingen. Er den rund, eller? Nei, den er, det går an å file den litt til, sier han, for å gjøre det enda bedre. Ja. Men det går altså med en vanlig Triowing. Det var en annen type her også. Mm-hmm. Skal vi se... Han har ikke fattet den ned i korthet. Dessverre. Fatter i kortet da, folkets. Jeg holder meg på Triowing, jeg. Triowing, ja. Triowing, altså. Men det skal jeg prøve. Det der synes jeg har kjempelutt ut. Ja. Og hvis det ikke går, så... Slip den litt til som du kan gjøre med all metallgjenstander som du ikke får plass til inni disse handlevognene. Slip det til da. Men utgangspunktet er mye enklere med en Triowing-nøkkel, for den er nesten formet som en mynt allerede. Ja, da med god vilje lagt til, ja, i motsetning så... til et skip da, så er den det. Ja, sant. Eller en oljerigg. Ja, det stemmer. Ja. 1987 kodeord er resepsjon. Hvis du har et tips eller triks til oss. Vi skal høre Rage Rockers og Noen å hate. Ja, det er super tirsdag. Super tirsdag, Tore. Yeah! Nei, er det sant? Er det mulig? Ja, vi gjør jo hverdagen mye enklere. Ja. Hele greia, liksom. Oh, ja. Vi vet hva skal jeg begynne å gjøre. Na, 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 na. Na, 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 na. Det er bra tips, altså. Na, na, na. Tips og triks. Og før det hørte du Raga Rockers fra deres kanskje dårligste album, men veldig kul låt allikevel, Noen å hate. For det er faktisk mulig å ha en kul låt på et dårlig album. Ja, det er helt fullt mulig, og det er ofte synd med gode låter som lurer seg vekk på dårlige plater. Det er fryktelig synd. Så finner man aldri frem til de. Ja, men det er bedre å ha en kjempegod, tøff låt på en dårlig plate enn å ikke ha noen i det hele tatt, og bare en splein rett gjennom en dårlig plate. Det er det klokeste du har sagt. Tusen takk. Klokt. Det er veldig klokt. Jeg har lyst til å ta et tips her, ganske enkelt tips til dere som liker Urge og nyter Brusen Urge. Det hadde jeg nesten glemt eksistert. Finns det fortsatt? Ja, det finnes fortsatt, og jeg tror det hadde en liten pause, en periode, og så kom det tilbake igjen. Jeg tror ikke den er å oppdrive. Nå skal jeg være griseforsiktig i hva jeg sier, men jeg tror ikke den er å oppdrive i større... Du er ikke så veldig forsiktig nå, likevel, selv om du sier det. Nei, men jeg sier det likevel, men jeg tror det er vanskelig å få tak i den, da, kan jeg jo si for å være diplomatisk, å få tak i den på 1,5-litersflasker. Så du får den bare i 1,5-litersflasker, sånn stort sett, da. Men trikset kommer fra Lårvika Triks og Menstrykkeri. Hei. Artig det. Brusen Urge nytes best når den drikkes fra glass eller kopp. Smaken er opp til 100% bedre hvis den drikkes, enn hvis den drikkes rett fra flaska. Så den altså, får en, da, en bedre smak, rett og slett, og en bedre totalopplevelse hvis du drikker den fra glass. Men der er det jo mange som mener det samme om cola. Ja. At de drikker bare cola fra glassflaske. For eksempel Erik Eriksson, DJ Friendly. Han drikker jo bare... Fun fact fra Peter. Ja. Han også. Mm. Drikker bare Coca-Cola fra glassflaske. Så for et prinsipp. Ja. Tenk deg at alle de prinsippene du kan velge mellom når du kommer til denne verden, så velger du akkurat det glassflaskeprinsippet. Ja. Jeg hadde valgt noe annet, men det er noe bare meg. Ja, men hvis de mener at smaken er mye bedre når du drikker den fra glass, så... Men den er jo ikke det. Okay. Det er bare følelsen, tror jeg. Du har en helhets... En pakke, liksom. Ja, altså, nå drikker jeg cola fra original-emballasjen. Jeg tror ikke det er noe i det. Jeg tror ikke det er noe. Jeg skal ta et annet tips her. Det er jo nesten et triks til og med. I hvert fall, det er fra Sunnmøring, født i flaskepantens år. Hei! Plant gressløk ved roten til rosebusken. Holder bladlus borte, og man kan bruke... Og kan brukes til forskjellige materetter. Da tenker jeg altså på gressløken. Ikke bladlusa. Nei, og ikke rosebusken heller. Nei. Ja, det var lurt det. Ja, men jeg synes at sånne urtetips må man ha rom for noen ganger. Ja, for det er veldig mange der ute som dyrker sine egne urter. Tror du ikke jeg elsker urtetips? Jeg elsker urtetips, jeg. Jeg snakker nesten ikke om annet enn urtetips. Jeg gikk ut for at du gjorde det. Ja. Jeg må bare si at jeg synes dette var et usett vanlig smart triks, dette her. Tips, hvis det er det fungerer. Ja. Jeg kan ta et deg som kommer fra Paul på 27 år. Kast den første ruta på dorullen når du skal på do, så slipper du å tenke på personen før deg, om han hadde eller hun hadde en bra hygiene. Tenker du på første tørke? Arketørke, ja. Ruta, ja. Det kalles ruta. Ja, vel, gjør det. Det er jo for sånn ruta. Men er det mye... Altså, du skal jo tørke deg i rumpa med dette, eventuelt i skrittet da, hvis du er kvinne, eller hvis du er en dryppende mann. Så da lurer jeg på om det... Altså,
Vil du være renere etter en tørking ved å bruke det tipset, eller vil du ikke det? Eller vil det egentlig ikke spille noen rolle? Ja, vil det egentlig ikke spille noen rolle? Jeg tror dette handler litt om paranoia. Skal jeg være 100% ærlig her, så må jeg bare si at jeg benytter meg av dette tipset her omtrent hver eneste gang jeg går på do. Gjør du tar av først? Ja. Fordi du tror at noen har dritig rett på den dorullen? Ja, men de har jo, ja, jeg vet jo ikke jeg om de har kommet på. Du skal jo tørke ditt eget rumpe, din egen rumpe. Ja, men jeg vet jo ikke om de har før har kommet bort i rumpa. Sier du at du har renere rumpe enn andre? Nei, det sier jeg ikke. Jo, det sier jeg ikke. Du sitter og sier at du har renere rumpe enn andre. Jeg sier ikke det, jeg bare sier at jeg er redd for å få noen andre sine rumpebasilusker opp i... Ja, så du mener at alle rumpebasilusker er verre enn dine egne? Du er like skitten der bak, du. Du, vet du hva? Jeg tror du er så paranoid, Bjørta, at jeg tror du kan få AIDS av å tørke det med dette, denne ruten som snakkes om her. Jeg ser ikke bort fra det. Nei. Bra. Vi skal til et tips her som kommer fra Tore, faktisk, født i Barkebillens og Buggiens år. Hei, Tore. Hei, Tore. Snakker du om Barkebille Buggy, regner jeg med. Ved å brette opp aluminiumsfoliekantene som er brettet over risten på engangsgrillen, vil dette forhindre at pølser som begynner å trille på grillen vil trille ned på bakken. Det er noen som da bruker aluminiumsfolie opp på engangsgrillen, er det der med? For den er ofte sånn buet, den engangsgrillen. Stemmer det, den er det. Det er helt unødvendig, akkurat som en veikonstruksjon, altså sånn at vannet skal renne ned på siden, altså i grøfta, så er engangsgrillen har denne rare konstruksjonen. Jeg lurer på om det bare er, det er jo bare å trykke det ned. Ja, man burde gjøre det. Trykk det ned, bend det. Eventuelt snu rista. Ja. Det er så enkelt. Fiskegratengen har jo litt av den samme prinsippet. Ja. Sånn, ja. Men den renner jo ikke av på den samme måten, for den ligger jo nedi. Ja. Altså. Han gjør ikke det i det hele tatt. Men, har egentlig ikke noe sammenheng. Men for sikker skyld, brett den opp da. Ja, men det kan man godt gjøre. Ja, den er... Ja, gjør det. 1987, kodord er resepsjon. Hvis du har tips eller triks til oss, bruk også e-post rrkrøllalfa.nrk.no. Snart er det nyheter! Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. Supertirsdag! Kaiser Chiefs var det, The Angry Mob i radioresepsjonen på NRK P3. Du hører på ditt favoritt formiddagsprogram her i kanalen. Og det er da den lille Leslie som sitter der. Hei til deg, lille Leslie. Hei til deg. Vi har også spekegutten som er deg, Tore. Hei, sant. Ja, og så er du Basse da, eller fribrytteren. Potifar. Tjukken, og så videre. Det er mange kallenavn på oss. Dette kan man finne ut av mer hvis man søker på internett. Ja. Ja, generelt på internett. Det er sant. Wikipedia tror jeg har noen sider. De har en del informasjon om det, ja. Husk på at det er en fri encyklopedi, så der kan folk legge ut hva som helst av mulige rare ting. Ja, men de har noen moderatorer som er veldig strenge, blant annet en sur gammel gubbe som slakter ned Wikipedia-sidene våre gang på gang. Men sånn er det nå en gang, men frie og helt... ja. Den er ikke så fri. Altså, jeg vil, hvis man skal være helt sikker på at informasjonen er riktig, så vil jeg velge en totalitært encyklopedi. Ja, egentlig det er det beste, altså. Jeg tror det. Ja. Vi snakket litt tidligere i sendingen om Urge. Og vi har fått ganske mye... Nå er vi i tips- og trykkspalten nå. Ja, men jeg tenker at dette er bare generelt sånn... Generelt prate om Urge, ja. Der er det veldig mange som har sendt inn sms'er og mail og påstår at Urge kommer til å komme i 1,5 liters flasker i september. Ja, første september. Vi får en kritikk fordi vi ikke leser avisen. Les avisen da, idioter. Det står jo der at Urge kommer i en annen flaske i september. Det har med prioriteringer å gjøre. Hvilke saker skal man lese? Ja. Hvilke aviser skal man lese? Og noen ganger så kan det hende at jeg velger bort disse Urge-nyhetene da, til fordel for kanskje store katastrofer i for eksempel Kina. Ja. Og så da tenker jeg at Urge har aldri interessert meg så veldig mye, selv om jeg vet at det er mange Urge-fans der ute som gjerne vil ha Urge på 1,5 liters flasker. Og noen ganger så prioriterer man romanen foran avisen. Ja. Ikke sant? For folk som elsker romanen. Er det noen av dere som setter veldig stor pris på Urge? Jeg hadde veldig lyst til å like Urge da det kom på 90-tallet, fordi i reklamene så var det de tøffeste gutta som drakk Urge. Mm. Og det virker som det fortsatt er. Flere som sier at rånemiljøet foretrekker Urge som sin favorittbrus. Og de som er i rånemiljøet er jo de tøffeste gutta. Det er jo det, og jeg var aldri en av de. Hadde ikke bil da jeg var ung, fikk det da jeg ble eldre. Mm. Man skal være litt forsiktig med Urge også, fordi det er ekstremt mye sukker i denne drikken. Det er rart det ikke kommer en Urge Light, men det blir kanskje litt for femi for disse tøffe rådene. Ja, men da kan jentene kjøpe det da, vet du. Det kan, ja, det er light, det er godt da, Urge Light. De som sitter på da. Ja, de som sitter på, ja.
Vi skal møte Childcock i dag. Dessuten så skal vi ha parodispalten, Tore. Ja, det stemmer, og jeg har faktisk bestemt meg for hvem jeg skal parodiere. Og det er en kjent norsk mann. Og ikke si mer, ikke si mer. Nei, så jeg kommer ikke til å fylle på i noen kvinnekvote i dag. Nei. Selv om jeg har gjort det tidligere med, ikke veksjende hel, men med særs hel, hvis det er noe som heter det. Særs hel? Ja. Kan du si noe mer om at det er en norsk kjent mann? Jeg skal prøve å gi et hint, slik at ingen kan forstå hvem det er, men likevel holde interessen oppe. Mm. Mørkt hår. Oi, oi, oi. En kjent norsk mann med mørkt hår. Riktig. Ja, da er det ikke... Og det kan hende. Erik Soler. Det er farget. Ja, det var ikke så dumt forslag. Ikke som det, han ligner på Erik Soler. Har han, hvis man legger god vilje til. Oi, har han mørkt hår? Han har mørkt hår. Det er mulig... Mørkt. Hår. Men det er mulig det er kunstig, altså, at det er farget. Så det sier vel litt mer om personen? Kunstig mørkt hår. Oi. Altså, kunstig mørkt hår. Ikke kunstig hår. Men, nei. Altså, det er kunstig mørkt. Kunstig mørkt. Hva tror du hadde vært grått da, hvis ikke det var kunstig mørkt? Det tror jeg. Mm. Kan du si ett ord til? Et bittelite stikkord til om den du skal parodere, doktore? Så det er, for jeg vet ikke noe, jeg. Dyre klær. Ok, det er en kjent norsk mann. Han har mørkt hår. Kunstig mørkt hår. Ok, og så har han dyre klær. Dyre, litt rare klær. Jeg vet hvem det er. Jeg klarer ikke enda. Ja, det blir spennende, det blir spennende. Eller jeg vet hvem det er. Gleder dere. Vi skal høre The Roots. Vi, dette her er Birthday Girl. 3 The Roots. Birthday Girl. Og denne her går vel da til alle jenter som har bursdag i dag. Og det er mange jenter som har bursdag i dag, vet jeg. Det er jeg helt sikker på. Gratulerer med dagen. Ja, vi er 1987 koderesepsjon. Hvis du er dritkjapp og har et ekstremt godt tips eller triks, så rekker du å få det med i dagens tips og triks-spalte. Jeg har et tips. Skal du ikke ha kjenningsmelodi? Jo, det er kanskje vanlig det. Hvor lenge har du jobbet her nå? 3 år. Ja, vær så god. Er det sant? Er det mulig? Ja, vi hører jo hverdagen mye enklere. Ja. Hele greia, liksom. Oh, ja. Hva skal jeg begynne å gjøre? Na, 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 na. Ra. Na, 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 na. Ra. Det er bra tips, altså. Na, na, na. Tips og triks. Ra, ra. Tore, kom igjen, vær så god. Det er fra Kjartan, født i rumpesprekkens lår. Det er flere som er, har jeg fått med meg. Ja, det er flere som er det. Når du er en fattig mann og vil ha importøl, gå på Rema 1000. Ta en sixpack med halvlitre som heter Bare øl til kroner 17. Ta ut de to ølene i midten og sett inn de to mest eksklusive importølene. Mm. Når du går gjennom kassen blir sixpacken skannet som billig øl, men på innsiden lurer det seg de to dyreste ølene, og du kan nyte dyr øl og grill i parken. Ja. Det bør jo til dumme lyttere, for det finnes noen dumme lyttere også. Ja, det gjør det. Så ikke, altså, Bare Øl har en helt vanlig sånn bjørnungefasong på ølflaskene sine. Altså, jeg trodde det var bokser du snakket om her. Ja, hvis det er... Ja, sexpack med halvlitre som heter Bare meg. Flaut Idiot! Ja, nå var jeg idiot her, for jeg tenkte at man bytter ut flasker. Nei, for da kan man ikke bytte ut korona med vanlig ringes. Nei, liksom. Det ser de. Du tenker på en sånn liten sånn taske, som man har, en papptaske som man har forskjellige typer øl oppi. Jeg tenker på det. Ja. Nei, det hadde de nok sett i kassa. Ja, ok, så det er halvlitre her. Ja, da, men du er forsiktig så du ikke ødelegger den lille pappforskjellingen øverst oppe i hjørnet. Jeg skal være veldig forsiktig, Tore. Ikke være redd. Ja, det er et tips til som du kan bruke på bunnpris. Dette kommer fra Paul, som er 27, og han har tidligere jobbet på bunnpris. Og dette er tips til studenter og andre som har dårlig råd. Klokken 22.45 blir dagens brød lagt i tette brødposer. I kassa betyr disse posene halv pris. Dermed kan dere handle dagens brød til halv pris, bare dere kommer mellom 22.45 og 23.00. Altså, jeg vet ikke hvor dårlig råd studenter har om dagen, men du har ganske dårlig råd hvis du ikke har råd til å kjøpe et brød til full pris. Ja, og så mener jeg hvem, hvor mye klokka brød... Klokka er 10:45, må vi kjappe ned til bunnpris og kjøpe brød til halv pris. Ja, men se ikke bort for at det er noen som er så kanonfattig, altså. Ja, da får du ikke det ferskeste brød, eller da? Da vil det jo bli en sånn sett på som en fattig mann på studenterhjemmet. Ja. Og det liker ikke jentene, altså. Ja. Eller gutta. Ok. Jeg skal ta et, men allikevel et tips godt som noen. Jeg skal ta et her fra som et litt apropos til Torus mobiltelefon-uhell. Ja, så mister han jo oppvaskvannet. Ja, her står det, altså den kommer fra Manhulitten Hans. Hei, Manhulitten Hans. Skorpion, født i oksensår med grunnelement 3.
nok om det. Visste dere at 4 gigabytes minnebrikkene fra SanDisk kan vaskes på 60 grader i vaskemaskinen? Har gjort det 2 ganger ved uhell, og den virker like fint fortsatt. Han har gjort det 2 ganger ved uhell. Så hvis du har møkkete SanDisk minnekort på 4 gigabyte, ta den med runde i vaskemaskinen, eller oppvaskemaskinen. Jeg har et tips her som jeg ikke vet hvorfor, hva det er, hva som er grunnen til det. Nei. Det er et jentetips, så det er kanskje derfor jeg vet så litt om det. Det er Elisabeth, hun er 4. generasjons røyker. Hei Elisabeth. Ufta. Hun skriver, dette er et jentetips til alle jenter der ute, spesielt servitører som må gå i skjørt og strømpebukse. Ha på bikinitruse over strømpebuksa. Strømpebuksa? Det utholdes eller fortsatt bukse? Jeg merker at før hadde jeg så mye særpreg i måten jeg pratet på, så jeg ville ta tilbake det igjen og begynne å si bukse. Det var ikke noe lurt. Jeg tror dette er til servitører som da skal servere øl til gamle mannfolk over 65. Hvorfor skal de hjelpe? Jeg tror det er det. Fordi det er bare gamle mannfolk over 65 som er kåtinger, og vi kikker opp under skjørtene til servitøren. Er det kikking de går på? Jeg tror, ja. Hvorfor kan man ikke ha vanlig truse eller en hot pant? Det er vanlig. Jeg har bitt meg merke i at det er mye G-strenger og tangas ute og går. Ja. Og for de serveringsjentene som da bare har en tynn brun strømpebukse på seg, så kan det være avslørende hvis du må bøye deg eller noe sånt. Da slenger du deg på deg en bikinitruse, og da slipper du det at folk kikker rett opp i Nordkjosbotten. Det er lov å si. Du er så flink på synonymer. Det er lov å si. Når det gjelder kvinnelig kjønnsorgan. Jeg er en av de beste jeg kjenner. Jeg vil bare si at jeg mener jo at kvinner som går i tynn underbukse, de er ekstra... Underbukse, altså strømpebukse. Jeg tenkte på G-streng jeg nå. De er jo ekstra promiskuøse og ønsker å ligge med flere menn enn de som ikke gjør det. Det er sant det. Det er veldig sant. Ellers hadde vi ikke gått med det for å hisse opp mannfolk. Gamle kåte mannfolk på over 65 år. De er særs promiskuøse, disse jentene. Og guttene. Ja. Har du et der, Bjørte? Nei. Jeg har et her, som kommer ifra Bøggis... ja, det er ikke noe annet. Si det, hvor gammel er du? 41? Håvard. Har du lært å lese for 60 år siden? Nei. Han heter Bøggis Tiggpikk, det er derfor Bjørte Vegreset. Ja. Skulle du være så uheldig å få tyggis i håret, har han et nyttig tips her. I stedet for skamklipp, så kan du ha i matolje i håret, og så gre tyggisen ut. Var det derfor de skamklippte tyskertøsene? Fordi det var tyggis i håret? Først så kastet de tyggis i håret på dem, og så klippte de skamklippte. Men bare, ta det en gang til, veldig kort. Altså, hvis du har tyggis i håret, i stedet for skamklipp, så ha i matolje i håret, og så kan du gre tyggisen. Veldig kort. Jeg har lyst til å ta et her fra Jeanette, og dette tipset har vi fått inn flere ganger. Sikkert ikke Jeanette. Det skrives med E begge deler. Hender i hvert fall. Jeanette eller Jeanette da. Tannkrem og rynkekrem mot blåmerker. Tannkremen kjøler ned hevelsen. Altså hvis du har fått blåmerke, kjøler ned hevelsen med tannkrem. Og så tar du rynkekrem etterpå som tar vekk det blå. Og dette tipset har vi fått 2 ganger, så det må det være noe sant i. Ja, det står nå også om at det tar 2 dager før det blir borte. Og da føler jeg at et blåmerke også blir borte av seg selv på den tiden. Ja, men ikke bare jenter. Nei, de er så skjøre. De er som modne plommer, de jentene. Fysisk sett så er jo ikke jenter så sterke som menn. Men tannkrem kan du også bruke på kviser. Tørke ut kvisen, og så forsvinner de. Ja. Er det noen tannkrem som er bedre enn andre der? Den Sensodyn skal vi ta, fantastisk. Er det revet? Det var siste var revet. Ok, men tannkrem generelt er greit. Ja. Mm. Ja. Jeg tror vi skal runde av tips og triks-spalten for i dag, og si tusen hjertelig takk for alle som har bidratt til å gjøre denne spalten så fantastisk som det den er. Takk til alle SMS-innsendere, og takk til alle e-post-innsendere. Vi tar flere tips og triks neste uke på tirsdag. Snart skal vi få møte... Jeg vil ikke si noe om det. Nei, bare gled dere, for å si det sånn. Du har sagt det, altså. Ja. Dette er Datarock. Fa, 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 fa. Fa. Det var Håkan Hellstrøm med for en lang, lang tid i radioresepsjonen på NRK. P3, det er supertirsdag. Supertirsdag. Jeg vil bare få si at vi forstod jo ikke hvorfor man skulle ha en bikinitruse utenpå strømpebuksa når man var pike og eventuelt servitør i tillegg. Vi trodde vi forstod det, men vi gjorde altså ikke det. Selvfølgelig ikke. Det viser seg at det handler om at strømpebuksa siger, slik at man får en slags lavere skritt, som får altså kortere bein, og da holder denne bikinitrusa strømpebuksa oppe. Fordi, det er rart, men bikinitrusa er da strammere enn strømpebuksa. Kan du ikke heller kjøpe en strammere strømpebuksa, eventuelt bruke bukseseler da? Jeg tror du bare er naiv nå. Jeg tror altså det er ikke noe for gjort med disse strømpebuksene. De siger. Strømpebuksene, de siger ekstra mye når du serverer. Særlig når du går mye rundt da, selvfølgelig. Ja. Og, trekkes nedover. Ja, det gjør det. Men jeg anbefaler jo alle heller å kjøpe strømper, altså stay-ups, for det ser også stillere ut.
Og de sier det ser veldig stille ut. Det er veldig, veldig stille. Det er rart, det der med stay-ups. Hvorfor ser det så stille ut? Ja, det er, jeg skjønner det ikke helt selv. Ja, vet du hva? Jeg fatter ikke, men det er jo... Altså, nå er ærlighetens time her, men det er flott. Ja, det er stilig. Det er kjempeflott, men jeg vet også at det er sånne ting som kan være problematiske for de også til å stå oppe sånn i all evighet. Ja, men da kan du bruke hofteholdere, ikke sant? Ja, ikke sant. Åh, er det noe som er stiligere enn stay-ups, så er det jo stay-ups ja, med hofteholdere. Eller, og blå nylonsrømpebukse med blå hofteholder og rød sånn blonde bikini. Ikke sånn blonde, ikke så begeistret for sånn blonde greier. Nei. Åh, nei, du, åh ja. Fuck. Du setter ned foten for blonder? Ja. Ja, du liker ikke blonder. Nei, glatt vanlig tøy. Ja. Her deler vi altså. Her får vi... Her finner vi en liten time, altså. Ja, det stemmer det nå. Hva er det du liker av Bjørte? Leopardmønster? Ja, leopard. Eller gepardmønster, kanskje? Ja, ja, mest leopard. Ja. Jeg liker løvemønster, jeg. Åh, oh, ja, god, ja. Nei, det er ikke noe mønster, jeg. Hva er det du liker? Nei, glatt, av undertøy? Det er sånn helt glatt, ja. Helt vanlig, helt streit undertøy. Glatt, vanlig streit, sports-BH og sånn, kanskje, da? Nei. Hva med lykker, liker du det? Nei. Jeg vet ikke hva lykker er, kanskje. Men jeg kan fortelle deg en annen dag. Ja. Fortell nå, Tore. Nei, det er glatt, det er sånn glatt. Det er glatt, sånn som du liker det. Okay, du liker alt glatt og tettsittende? Ja. Det kan vi si, da. Ja, det kan vi si. Kan ikke vi være enige om det, da? At alle i radioresepsjonen liker glatt og tettsittende undertøy, da. Ikke slasket og... Ikke slasket undertøy, sånn som Pippi har, for eksempel. Hun har veldig slaskete... Ja, veldig slaskete. Sånne lårstrømper. Og det er så ikke bra. Hun har jo hoftholder, skal jeg være helt ærlig. Og hun er bare en ung jente, altså. Ja, men det... Men det er jo egentlig bare noen veldig lange, lange ragsokker, er det ikke det som hun har hengt opp i hofteholderen? Ja, men uansett, ganske frekt gjort er det Astrid Lindgren uansett. Små frekt. Til å være en veldig sterk, liten svensk jente, så er hun ganske sexy. Kan vi ikke være enige om det? Det har... Det som er fordelen med Pippi er at hun kan kle seg utfordrende, for hun er ikke redd for å bli overfalt av voldtektsmenn i et smug, for hun er en av de sterkeste unge. Hun kan se så horet ut som hun bare vil, for hun kommer ikke til å bli voldtatt. Det er derfor hun kler seg som en tøs, da, vet du, for det er ikke noe fare for henne. Derfor det er en kler seg som en tøs, ja. Mm-hmm. Ah... Ja, det hadde aldri gjort. Vi ser for eksempel Annika. Hun kler seg ikke som en tøs, for hun har ikke... Nei, hun kan bli voldtatt rundt hvert hjørne, hun. Ikke Kjørven heller. Er det noen som vil voldta Kjørven, da? Nå er det noen som vil ligge ved Kjørven. Er det det? Malin burde kanskje passe seg litt. Malin burde passe seg, og farbror Melker. Ja. Hvem, han skal passe seg litt. Hvem andre i Astrid Lindgrens univers er det som passer seg for å bli voldtatt? Men farbror Melker, han er ganske sterk. Jeg tror ikke noen farbror Melker. Jeg tror han er mer forfyllet. Jeg tror ikke han er død, farbror Melker. Karakteren også? Karakteren farbror Melker døde med skuespilleren. Ja. Karlsson på taket er jo også, han kan også passe seg litt, for han er liten, men er han sterk? Jeg tror, hvis det er noen i Karlsson på taket-universet som skal passe seg, så er det vel han lille gutten som får besøk av den tjukke pedofile Karlsson, som kommer flyende i vinduet hans. Ja, men han hjelper han vel med det damperlokomotivsettet som han har fått, som han ikke får helt til å fungere, gjør han ikke det? Ja, men så... Og der slutter boka, for å si det sånn. Ikke sant? Ja. Barnemisbruk i... Altså Lindgrens univers. Ida også blir misbrukt på det groveste. Ida i... Ja, det er altså søsteren til Emil. Blir misbrukt av hvem da? Ja, men hun er også litt sånn tøsete klesstil. Emil blir misbrukt av han Alfred. Ida blir jo helt... Du og jeg, Alfred. Ja, shut up. De bader nakne sammen. Fy søren. Nei, dette her... Nå gjorde vi... Vi ødela... Grisekjæring, hun er gammel. Nei, nå har vi ødelagt Astrid altså Lindgrens univers, og det beklager vi. Men vi har blitt et sånt program, og det beklager vi. Vi skal skjerpe oss til i morgen. Ja. Vi skal snart få møte Peter. Han har tatt telefonen opp og prøver å selge deg ting, Tore. Ja, det stemmer det. Ja. Og jeg prøver høflig å avvise hver gang, men ja, han er jo en forståelig type. Ja. Dette her er House of Pain, Jump Around. Og du beklager det med Astrid Lindgren også. Jeg beklager ikke det. Nei, jeg beklager det egentlig ikke jeg heller. Ikke jeg heller. Nei, jeg beklager det. Radioresepsjonen, det er Tore. Hei, Tore Mannasagane. Det er den gode kremmervenn fra det private næringslivet som ringer deg en sorgløs tirsdag i måneden mai 08. Peter Childcook, gamle bardun, hvordan går det med den karen? Det går opp og ned, skulle jeg tro. Omsetningen er til å ta og føle på, og jeg merker at en velfortjent ferie er like rundt neste sving. Så du tar deg tid til ferie, Peter? Å ja, da tiden er over da jeg jobber kveldstid og i ferien, min gode Tore Kundevenn. Man har ikke den samme gutsen lenger som i gamle dager, da man ringte døgnet rundt og prøvde å selge bordtennisballer med logo til Gud og Kvarmann. Å herre min skapare som inntjente penger den gangen, Tore Mann, jeg er overbevist om at du klarte å selge bordtennisballer med logo på til om lag 85% av alle små og mellomstore bedrifter i Norge på 90-tallet.
Ja, ja. Nei, men jeg får nesten komme meg tilbake til jobb. Jeg, Peter, jeg har ikke tid til å drømme. Childcock Merchandising. Childcock Merchandising ble startet opp av meg. Peter Amadia Childcock. På det bekymringsløse 90-tallet nærere bestemt 1999. Jeg leder bedriften i lag med min sorte følgesvenn og kompanjong gjennom mange år, nemlig negaren og sudaneren Louis Samson. For tiden sofasittende med den nye folkeepidemien ME. Han er så lat han Louis, og han henger med den store leppa sitt oremann. Det var jo kembotrist å høre, da. Du, jeg må... Hele reklamartikler til en rekke fornøyde bedriftskunder over hele Nord-Europa, som til eksempel Huskverna skogsmaskineri, Nesquik sjokolademelk og andre produkter, Jaffa jødappelsinplokkeri, Tanga og G-strengprodusenten Kameltoami AS, Ibsens ripsbusker og andre buskevekst av gartneri og ripsbuskproduksjon, Sony International, Anusminkeprodusenten der sola nesten aldri skinner, Porsgrunn porselensblåseri, narkotikabrukerutstyrsleverandør Spliff og Pipa, Saab Norge, Senter for glidemiddelprodukter, Vottgott Andelslag, Europris, Kokken Thor og den snart glemte idolfinalisten Christian Stensen! Ja, jeg blir alltid så mektig imponert over de nye kundene du knytter til deg hele tiden, Peter. Svisk og smask er hyggelig, men hvis du virkelig vil tilfredsstille han, Peter Childcock, så bestiller du og radioprogrammet dette noen produkter, hva? Hva med lekkere bumperstickers til bilen, hva? Eller nakkhangers med logoen deres på? Eller stickers, eller buttons, eller pinser, eller emblema, eller stilige kapser, rumpetasker, rokkasakka, hva? Rokkasakka, hva? Rokkasokka, hva? Bandana, pannebånd, kom igjen, Toremann. En skulderveske med matchende pingpongball, hva? Bestill nå, Toremann. Lytt til Peters hypnotiserende stemme. Bestill, Toremann, ja. Bestill, Toremann. Jeg sier takk for innsalget, og ha det bra, Peter. Dere tar inn sønn av satans horefabrikk, Storvann. Jeg ringer tilbake, ja. Ja, det tror jeg på, Peter. Takk for at du ringte. Nei, takk for at du ringte. Ja, nå var det du som ringte. Ok, din ordkløyvare. Du har alltid rett ut, Storvann, men jeg skal knekke deg til sist. Lykke til med det, da. Ha en trivelig dag. Ha det, legg på nå. Legg på selv. Hva skal du legge på? Nei, legg på du, Peter. Ha det. Ha det. Disciplines var dette med låta Aslo, og vi fant ut første dag etter å ha lest VG, Bjørte, at Disciplines er egentlig, det var byttet ut Lise Karlsnes fra Briskeby, og så putta inn han Ken Stringfellow i stedet, og så endrer han navn, og så er det de. Og han Bull og sånn er med det. Ja, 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 ja. Gutter, jeg bare har lyst til å ta et sånn tips etterslep som jeg hadde egentlig tenkt å ta i sted, men som jeg glemte, og som jeg synes er så bra at vi skal ta det nå. Kjør på, Steinar. Ja. Det er et, rett og slett et middagstips, og jeg skal stå på seminaret. Som en variasjon i taco-menyen, eller som et litt spennende og enkel rett å invitere venner på, prøv wraps med taco-kjøttboller. Altså kjøttbollene lages av kjøttdeig, et egg, taco-krydder, altså du bruker taco-krydder der i kjøttdeien, og kanskje litt finhakket løk og en hvitløk. Riktig. Og så steker du da de som kjøttboller, bitsmå kjøttboller, legger du i wrapsen, og da med ditt taco-tilbør ved siden av. Ja, det ser jo fantastisk ut, ja. Det skal jeg prøve, kanskje i dag. Ja, kanskje i dag. Det var Ida Perlsen som sendte. Hei da. Tusen takk for det tipset. Ja, nå skal vi snart ha parodi, og jeg har jo dryppet informasjon om hvem det er jeg skal parodiere i dag. Jeg har sagt at vedkommende har kunstig mørkt hår, ja, og dyreklær. Og de aller fleste og litt rare klær også. Litt rare og dyreklær. De aller fleste har gjettet Petter Stordalen, og det skulle ønske at det var riktig svar. Det er konkurranse dette her, altså. Nei da, det er ikke det, men det er bare moro for folk å drive med. Ja. Og jeg skulle ønske det var han, for han er egentlig en morsommere personlighet enn den jeg skal parodiere, som er Morten Harket. Ja. Morten Harket, ja, akkurat. Ja. Han skal jo bli far igjen, han. Ja, jeg tenkte det var så aktuelt, og hvorfor ikke være litt aktuell nå? Ja, hvorfor ikke? Ja, hvorfor? Det er lov det. Så det er Morten Harket du skal parodere i dag. Vi gleder oss fryktelig til det, Tore. Jeg tror ikke det blir så fryktelig bra, men vi kan prøve i hvert fall. Ja, det vi holder på med er å prøve og feiler her i Rådresepsjonen. Før Tores eminente Morten Harket parodi, så skal vi høre Kent og Max 500 hos oss. Radioresepsjonen. Akkurat som å høre ham. Jeg har blitt klinkende klart. Jeg blir trist som faen. Takk for message. Thank you, thank you. Radioresepsjons parodispalte.
Han er Norges største popstjerne gjennom tidene. Han skal ha barn snart, eller han har kanskje fått barn, dette skal vi finne ut av. Han var medlem av supergruppen AHA. Velkommen til oss, Morten Harket. Tusen takk for det. Hei. Ja. Går det bra? Ja, du kan si jeg har en... Det, ja, det går veldig bra. Det, ok, så du kan ikke bare svare ja eller nei på det? Jo, jeg kan det, ja. Bjørt, har du spørsmål til Morten? Ja, jeg er så spent på det barnet som dere venter på. Når kommer det? Har dere tenkt på navn og så videre? Ja, vi tenker på navn. Det er Ines Andersson som er min kone, eller kjæreste. Jeg er ikke så sikker. Det er en kosmisk bølgeling vi har i hvert fall med oss. Og barnet skal hete Krabat, eller Kråke. Krabat, Kråke, Harket blir det kanskje. Ja, altså ikke dobbelt, men det er enten krabat harket eller kråke harket. Du skal du oppkaller barnet etter det det er, for det er en liten krabat. Jeg tenkte hvorfor ikke gjøre det, for det er jo der signalen kommer fra, ja. fra skrittet til Ines kommer barnet. Hva sa du? Ut fra skrittet til Ines, ja, ja, ja. Så kommer en liten krabat. Ja. Og tenkte jeg, hvorfor kan ikke bare hete krabat? Krabat harket Ines Andersson skal han hete. Så kråket det mellom dem da? Det blir kråket hvis det venter, det blir krabat hvis det er gutt. Men hvorfor kråke eventuelt? Ja, kråke, det er bare fordi det er flott dyr. Det er i familie med falken, blant annet. Og falken har jo vært med skytsengel siden jeg var liten gutt. Har du det, falken? Falken har vært med skytsengel, det har du. Både Morten og Paul og Lauren. Lauren også, ja. I Savoy? Ja, riktig. Dama til Paul? Ja, riktig. Nei, ikke så mye. Det er ikke så bra det jente, egentlig. Men ikke bra jente? Ikke. Akkurat Lauren, hun kunne ha spart meg for. Lauren, hun kunne ha spart meg for. Du kunne spart meg for Lauren? Ja, helt klart. Er hun litt sånn Yoko Ono, ja, ha, eller? Jeg kan si ødela ha. Samme som Yoko Ono ødela The Beatles. Ja. Du er ute med nytt album nå, ja, Morten Harket. Jeg spiller gitar på det albumet. Ja, hvorfor er det? Hva heter Letters from Egypt, heter det? Ja, det ser vi det. Ja. Det er fordi jeg bruker bare egyptiske bokstaver når jeg skriver, når jeg skriver plata. Så jeg brukte egyptiske bokstaver som er en eget alfabet. Ja. Som også brukes andre steder i verden. Du er så kvikk og fin. Går du på medikamenter nå? Så kvikk oppløftende medikamenter? Jeg har ikke uttatt nok det. ikke i utgangspunktet går jeg ikke på noen kvikkhetsmedikamenter, men jeg har blitt kvikkere, og det er på grunn av Ines, selvfølgelig. Jeg har blitt kvikkere, ja. For ellers er du jo veldig nøy med hva du stapper i deg av mat og tabletter og medikamenter, og du har jo vært en ivrig forkjøper for speltbrød. Er det andre... Har du en oppskrift til oss her i dag? Jeg har en oppskrift, og det er spelt, botox og vann. Spelt botox og vann. Da kommer du langt. Ja, du koker det sammen. Har pasta ved siden av. Injiserer du det, eller spiser du det? Hva sa du? Injiserer du det i årene, eller? Jeg spiser det, putter i kjeften. I Martin Harket kjeften din. I samme pasta. Hva sa du? I samme pasta. Ja, ved siden av. Veldig fast vi hører hverandre da. Ja, veldig. Ja. Morten Harket, er det noe mer du har lyst til å si til menneskene som hører på radioresepsjonen i dag? Det må bli kjøpt plata mi, og bare det egentlig. Og også boykott. Lauren Savoy, hun er hore. Jeg liker ikke en eller annen. Hore. Og gå med Gud, eller hva kan de oss? Ja, det kan du godt si. Du henger deg på den? Jeg kan se på den, jeg sa meg. Tusen takk for at du kom til studio, Morten Harket. Du klapper selv også, Tore. Ja. Jeg var ikke så galt fornøyd, altså. Nei, det var ordentlig. Han var kanskje litt kvikk. Ja, kanskje han var i kvikkeste laget. Han er kanskje litt roligere avmålt. Jeg synes det var et veldig... Du hadde et veldig... det var et underholdende intervju. Tusen takk. Du hadde masse... Det er ikke min skyld, det er mest intervjørende, synes jeg. Ja. Nei. Men jeg synes ikke stemmen ligner så kanon. Nei, men derfor er det en parodi. For en parodi, jeg tar en liten egenskap, gjør den stor. Men Morten Harket er allergisk. Han har blitt det på sine gamle dager. Han har det, vet du. Han blir gjerne det. Ja. Jeg sier ternekast 5, jeg synes det var såpass gøy. Tusen hjertelig takk. Ja. Jeg sier ternekast 3, jeg. Åja. Oh, ja, du har såpass gøy. Folk er forskjellige. Folk er forskjellige, heldigvis for det. Ja. Det var Morten Harket. Du har fått ternekast, og alt er greit. Det er fort gjort. Neste tirsdag er en ny parodi, og der er min tur da, din tur, Bjørte? Jeg lurer på om det er min tur, jeg. Ja. Du gruer deg allerede? Det gjør jeg, ja. Vi skal høre Grand Island, en ny single fra den norske gruppen. Dette her er Love in Decay, eller DK. DK? DK. DK. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Love in Decay. Grand Island var det i radioresepsjonen på NRK P3. Bjørte, vi nærmer oss slutten. Ja, det gjør vi. Noen kommentarer til sendingen i dag? Ja, jeg vil si at kanskje dette var ikke verdens beste radioresepsjon. Nei. Men jeg vil si det var en kanskje, jeg vil si en 4 på terningen.
Ja, du firer på terningen. Mm. Veldig negativ. Jeg synes jo dette har vært en av de aller beste radiosendingene noensinne. Er det sant? Så jeg gir den terningkast 6. Skal vi begynne å gi terningkast hver dag på alt mulig mellom himmel og jord? Det var du som spurte, så vi svarer bare. Det går an å si sånn, må ikke ta terningkast hver gang. Nei, stikkord kan være, snakk litt tydeligere, ta det rolig, vær litt morsommere hvis det er mulig. Litt gøyere kan det faktisk være. Ja, det kan være litt gøyere, litt mer lettbeint, og litt mer vennlig kanskje. Vennligere kan også være. Ja, vi gikk jo hardt ut mot Astrid Lindgrens karakterer i dag, ja, det angrer jeg litt på. Hun har skrevet de veldig horete, og da blir de veldig horete også i filmatiseringen. Jeg synes at alle som har bidratt med SMS og e-post har gjort en kjempejobb, og takker igjen for det. Jeg skal si noe om podcasten vår snart. Ja. Nei, det er feil. Steinar. Jeg vil bare si før jeg blir skutt jeg vil si at podcasten vår kommer ut kanskje ikke så jevnlig som dere ønsker der ute, men den kommer så, og podcastlyttere til dere som hører på dette programmet på podcast beklager at det tar litt tid noen ganger og sånn. Hva skyldes forsinkelsen? Er det byråkrati? Eller? Det er byråkrati, det er så tungrodd her oppe på NRK, vet du. Men gå i hvert fall inn på nrk.no/podcast og begynne å abonnere på podcasten vår så, ja. Og beklager at den har kommet litt sent de siste dagene. Vi gjør så godt vi kan. Ja, det gjør vi ikke, men vi... Ja. Gjør så godt vi orker. Ja. Gjør så godt vi orker. Nei! Det var skikkelig, det var skikkelig bra. Det var nærmere som bare det. Takk for at du hørte på i dag. Hør på Kenneth Torkel etter oss. Vi er tilbake i morgen. Ha det bra! Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3.